Sparta tok en sterk seier i Trondheim og styrket mulighetene for sluttspill, ble det et nytt tap for Stjernen. Frisk Asker ble som ventet for sterke og vant med 3-1 i Stjernehallen. Fredrikstad-laget er ute av kampen om sluttspillplassene og har kun æren å spille for. Men like fullt mener lagets trener at samtlige gir alt i kamper og på trening. Ja, altså, så lenge man er med og driver toppidrett og man spiller i den høyeste ligaen, så forplikter det at man tar inn på hver eneste match. Vil man bli bedre, så må man jobbe hardt hele tiden. Så vi fokuserer hele tiden neste trening, neste match, og hele tiden prøver å utvikle seg og bli bedre. Løvdal har på ingen måte merket motivasjonsproblemer blant spillerne, selv om laget for tiden spiller betydningsløse kamper. Nei, altså jeg har vært egentlig litt positiv. Vi har gjort tre brukbare matcher. Altså, vi har spilt bra, men vi har ikke vunnet. Men vi har møtt de tre beste lagene i Norge. Og det er klart at spill og innsatsen har gledet oss, men det har ikke blitt noen poeng.